Så da begynner vi med klubba. Den kan du få åpne møte med etterpå når disse damene kommer på besøk. Så vær så god. Takk. Og så skal du få lov til å få ordførerkjede. Og da har jeg lært av at når jeg har gitt åt andre med langt hår, så må vi være litt forsiktig så det ikke fester seg, for det blir ikke like ålreit. Sånn. Og da vil sikkert noen ha litt bilder av det, så kan vi prøve å stå her og... Det er en del av jobben da, å stå og smile litt. Smile litt også. For å si som du har mer oppmerksomhet på etter kontoret enn deg jeg noen gang har hatt, så det er en god, det er en god start. Ja. Fint. Det her er jo bare symbol, men vi har da betalt inn på TV-aksjonen i dag, så det er i orden. Tusen takk. Vi sitter på rådene, vi har jo snart forbi. Det er absolutt veldig, det er helt rett for meg. Det er tatt over da nå. Så vær litt sånn tøff, ikke bare være sånn veldig damer og sånn. Det er klær, det er elveparken åpen.